Hei, og velkommen til Osteperler. I dag skal jeg smake på en blåmuggost. Det på en måte en slags dannelsesreise. Jeg skal smake på Bleu de Termignon, som kommer fra Savoie, fra Vanoise nasjonalpark. Det ligger på sånn 2300 meter, og det vel seks små gardsbruk oppi der som yster denne osten. For de som litt skivante, så ligger Ting i samme område. Så har dere på en måte plassert det. Det som med Bleu de Termignon, jo at det var et uttrykk litt i gamle dager som sa at blue cheese isn't made it happen. Så, og Bleu de Termignon blir ikke laget, det skjer. Normalt når man lager en blåmuggost, så tilsetter man jo blåmuggkultur, enten penicillium roqueforti eller glaucum, alt ettersom. Men det skjer ikke her. En litt spesiell ysteprosess, fordi at man tar melka, så yster man den, og så blander man den ostemassen med ostemasse fra to dager før, og så salter man og former, tar kleder rundt og så videre, så det en prosess. Og så setter man til lagring, og da skjer det som skjer, og hvis ikke det skjer, så er det også for så vidt greit. Så det betyr at du kan få en Bleu de Termignon som ikke har blåmugg i seg i det hele tatt. Den osten jeg har her nå, den har det. Hvis dere ser på den siden, så det ganske mye blått. Hvis dere ser på den siden, så det vesentlig mindre med blåmuggkultur. Og det blåmuggkulturen med penicillium glaucum, det det samme som dere finner i gorgonzola. Altså litt forskjellig fra det som man vanligvis bruker når man tilsetter, for det penicillium roqueforti. Når jeg sier det her en dannelsesreise, så jo det her slik blåmuggosten var i sin spede begynnelse. Det jo ikke noe man har funnet opp og laget, det bare vart. Og derfor uttrykket som vi nevnte, som for så vidt refererte seg til Cheshire Blue, for den en hvit variant, og så en blå variant, og i gamle dager så visste man ikke helt hva det var. Derfor. Så det her en veldig spesiell ost. Kan godt si den sær, men jeg tenker at hvis du har et forhold til blåmuggost, ja, så bør du ha vært innom Bleu de Termignon. Vore laget i noen hundre år i dette området, også litt over i Italia, så jeg har jo lange tradisjoner, jeg har hatt litt forskjellige navn i forhold til hvor de har kommet ifra, så det jo så. Råmelk selvsagt fra kun to kurase, Abondance og Tarin, eller Tarentes, så det heter. Den litt flakete, den litt tørr, så det jo litt sånn spennende å smake. Og den nok litt forskjellig i forhold til hvordan du tenker deg en blåmuggost som mjukere, kanskje av og til litt kremete. Det her nesten som en tørr alpeost, annet at den har blåmugg i seg. Liksom. I litt sånn stilten tradisjon så sier det jo det at du skal smake også på den delen av stilten som ikke har blåmugg. Så da kan vi nå begynne med det. Ja, veldig fin smak. Litt sånn lett salt. Sitter ganske lenge i munnen. Jeg kjenner at den jobber opp i garen. Men kan minne litt mer om en alpeost som sånn. Så kan vi nå smake litt på det som det blå. Ja, da får du straks mer denne blå, altså mugg, smaken.
Det hørtes kanskje ikke så appetittvekkende ut, men altså den smaken du typisk har I en blåmuggost da. Så det gir litt mer sånn personlighet til osten da. Som jeg sa, veldig forskjellig I forhold til hva du forventer av en blåmuggost, men sånn det. Altså, det her en ost du må innom. Den blir kun laget om sommeren fra juni til september, og så får den modne over vinteren da. Og det ser dere på skorpa her, at den her har modnet en sånn det ordentlig uggen skorpe. Normalt så vil jeg jo anbefale at du spiser skorpen, den her synes du skal skjære bort. Og denne blåmuggen da, den sitter på blomstrene og urtene og graset som kynnet beiter på gjennom sommeren, og kommer inn i på en måte fordøyelsessystemet og ut igjen i melka, og det derfor da den blomstrer opp i osten ettersom den får modne. Og her ikke noen nåle som blir stukket inn for at blåmuggen skal få oksygen eller luft. Her skjer alt naturlig. Og som jeg sa, det kan jo være da at kynnet har beitet en plass der det ikke var så mye av blåmuggkulturen i fôret, og derfor så skjer ingenting. Men som sagt, den her må du smake. Du ikke full befaren ut I blåmugg før du har vært innom Bleu de Termignon. For tiden tilgjengelig I Norge, noe som det sånn innimellom. Så gakk hen og prøv den. Velbekomme!